på slutten av 1800-tallet så var den kjempestore tua kanskje 120-30 år gammel. Og da kan det tenke seg at den har vært på størrelsen og sett ut omtrent som denne tua her. Det vi kan si helt sikkert, det at hva som avhenger av hvor store tuene blir, det hvilken art som bygger tua, i hva slags miljø det finnes, og hvor de geografisk ligger. Det som helt sikkert at tuene vokser ikke jamt gjennom hele eksistensen. De vil nå et maksimum, og det maksimum avhengig av tilgang på mat, og da hvor mange maur som en tue. Noglund stabil mattilgang, for det skal jo underholdes gjennom mange år, og konkurranse til andre arter.